God dag, landsmenn og godt folk. Og ellers mennesker som skjønner hva jeg sier når jeg snakker norsk. Jeg har drivet og sett rundt på nettet etter norske Unreal Engine 4 tutorials, og jeg har ikke finnet noen i det hele tatt. Så det jeg har gjort nå er at jeg har lagd en norsk kanal som heter Unreal Engine Norge. Og når dere ser på kanalforsiden min her, så kan dere se her på fremhevede kanaler, Unreal Engine Norge. Så det jeg tenker å gjøre er at jeg kommer til å lage norske instruksjonsvideoer for Unreal Engine. Og jeg kommer selvfølgelig til å begynne med de fleste av de tingene jeg allerede har lagd på engelsk. Så det blir sikkert ikke så interessant for dere som allerede har sett alt det her, men det er i hvert fall noe som jeg håper kan være interessant for alle de som kanskje ikke er så kine på å ha engelske tutorials, men ønsker det på norsk. Hvorfor skjer det ikke noe her? Plutselig så ble det så tregt, ass. Så foreløpig er det bare en kanalintroduksjon her, og ja, ikke noe annet. Men det kommer til å vokse, sakte men sikkert. Jeg har som vanlig mye å gjøre, men samme det. Så ta i hvert fall og hopp inn der og abonner og støtt Unreal Engine i Norge. La oss få det her på vårt språk. Jeg skal gjøre min del. Dere må gjerne gjøre deres del. Så ja. Ha det fett og take care. Bye bye then.